Hallo! Hallo! Hallo, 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 alle folken! Hallo! Folkene, skal jeg si. Dævene var mye folk. Ja, det var det. Hvor ble det av det da? Er bort. Borte? Er det borte? Ja. Er bort. Din snik? Der er du. Jeg ser det. Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Ok, men skal vi finne oss et kart da? Nummer 20. Ja, det er Holland. Holland, 20. Holland. Den eneste røde, tror jeg. På den siden her. Nei, det er to her. Men 20, det er greit det. Ja. Rett før den startet. Ja. Restarting. Får vi håpe da. Ja. Du, du, der ja. Du, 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 du. Der ja. Oh. Wow. Da er det hagling. Lagget meg inn. Nei, jeg ble kastet ut. Her ble det da. Kødde er det bare premiumfolk her nå? Nei, der kom det inn at. Ja, nå kom jeg igjen. Ikke prøv å kaste meg ut igjen, folkens. Da ble jeg verst for dere. Skal vi se, da må vi bare gå bort til hoppepuzzle-tingen da, imens til, frem til det startet. Ja. Jeg tror det. Jeg er så veldig flink på det, at det er nesten helt hysterisk. Jeg har faktisk kommet veldig langt her nå. Jeg er borte ved isblokk. Nei, der er datten ned. Ja, bare fortsett å snakke sånn, for da ble du ukonsentrert. Det var da som bare... Det er ikke så morsomt å høre på tauset, da. Bare hoppe i. Åh, hva datt det er. Det er lenge igjen, eller? 25, ja. 24. 23. 22. 21. 22. Jeg gir opp. Jeg stiller meg her, og så ser jeg på deg i stand. Jeg stiller meg her og ser på deg, da. Neida. Nei, det får ikke lov til. Åh, 4, 3, 2, 1, 0. Der. Boing! Hvor smerte det her? Det her tror jeg ikke jeg har spilt før. Det er sikkert nytt. Ikke heller. Jungle-map. Der er du! Hallo! Over here! Team! Folk blir veldig banana, sånne team-greier. Ja. Skal vi se. Hvor skal vi gå hen? Der kom... Har lyst på diamante, altså. Så du går for midten? Ja, jeg går for midten, altså. Jeg tror det er den midterste i midten som er diamante. Eller varierer sikkert, kanskje. Men hvor skal vi gå hen etterpå, liksom? Kan jo gå inn den kløfta nærmest oss her. Synes du den? Den der ser mot. Til venstre for meg. Oi, 3, 2, 1. Hei, det var ingenting i midten i midten. Ingenting i midten i midten? Ingenting. Run away! Det var ingenting der i det hele tatt. Jeg fikk en gullerot. Det er folk her bak til Stine. Åh! Ligg unna! Her er en båt borti. Ja. Folk! Åh! Åh! Snø! Herregud! Jeg hoppet ut i vattnet. Hæ? Hoppet du ut i vattnet? Jeg hoppet ut mot den der øya ut i vattnet. Ja, du stekk bare av, ja. Det er teamet. Ja, men jeg kommer tilbake. Søkker da. Jeg skal bare sjekke om det er noe på toppen der. Det må jo være et eller annet på toppen. Ja, her var kiste. Bue og en lærarmor og greier. Jeg har ikke akkurat noe skrytet av det. Hvor er du da? Jeg er på vei bort til den andre røya her. Andre røya, der ja. Hvis det kommer frem i livet, så blir jeg fornøyd da, altså. Der er jo et slott oppa. En liten borg. Yay, jeg fikk gull sko. Skulle vært oransje sko da.
Hashtag oransjesko. Det er det som er kulest. Åh! Oh, der er kiste borte. Jeg springer borte og ser på. Kjem jeg tilbake. Kjem tilbake, du liksom. Nei, jeg kommer ikke tilbake. Nei. Der, hører dere. Jeg må klare meg helt alene. Det er sånn det er. Det er hardt. Åh, en bolle og en jernhjelm. Så ikke nei takk til den. Jeg trenger bare litt sopp, da, sånn. Her er det gråte, faktisk. TNT og lær. Ja, gå inn her og brenne opp i lava. Liksom, det er ja. Helt greit. Dra i spaken, Stine. Ja. Bare vent, jeg skal få gjort... Gjort hevn. Gjort hevn, faktisk. Jeg skal få gjort det, altså. Hvor er du nå? Er du i grotta, du? Ja, jeg driver utforsket grotta. Da kommer jeg bort dit, ja. Da. Du vet hvor det er, ja. Så klart, det er bare en ved å hitte. Den personen her. Ja, blir du... Han er bak meg! Guri! Skriv team! Ja. Har han sverd, eller? Ja, han har sverd. Han har sverd! Å, du hoppet elegant over og ramlet i vattnet. Ok, hva blir det neste nå? Vi må finne oss kista. Jeg skal sjekke den der bortpå, tenkte jeg. Ja, for det tenkte vel du. Ja. Hei! Ta den du. Ja. Skal vi se. Der er deg borte, ja. Ser du den? I veggen borte her. Det skjer ingenting. Er det sånn jumping puzzle opplegget her nå? Åh, her er spake. Kanskje ikke dra inn, da dør jeg. Uansett hvor jeg er. Jeg dro inn. Her er kiste. Skal ta og sjekke da. Nei, det var tom. Jeg er flinke av dem som er på mappen nå, tydeligvis. Jeg har tatt veldig mange kister. Her kunne jeg klatre oppover på sånn, eller veins oppover da. Skal jeg ta og sjekke opp her. Det var dårlig. Her er en bungalow-ting. Nere. Bunga, hva for? Bungalow-ting! Ser du meg? Hallo, ser du meg? Hallo? Hallo? Slapp av da! Jeg er ikke blind! Jeg går bort til bungalowene. Skikkelig sånn indianerplass dette her da. Åh, kan jeg få flytt her? Det var ingenting. Jeg vil bo her. Det hadde vært folk overalt, da. Det hadde vært oppi her, og... Ja, dette her er jo andre enden av grått, da, så klart. Skal jeg bare gå over på andre siden, da. Oppi båten, kanskje. Jeg begynner å bli sulten. Ja, samme her. Jeg har ingen mat. Jeg har ingen sverd heller, da, for den saks skyld. Jeg har et træsverd, da. Du har det, da, i det minste. Ja. Det har vært folk inne her, Arma. Åh. Boing. TNT. Rart at tror du det har vært noen her, da? Ja. Det er det helt sikkert. Fin plass, da. Pirat. Ja, det er det jo. Piratplass. Yppelig for en epic dimitar, dette her. Ja, ikke sant. Var det ingenting her, eller? Ja. Men jeg ser det. Det er ingenting. Vi har fortapt. Må i hvert fall prøve å få tak i et sverd. Det er sikkert en person som har 30 sverd på seg nå. Ja, om ikke 31. Godt å samle etterpå alt. Her er det litt gjemt kist opp igjen. To, faktisk.
Her er det kiste. Jeg har også sko. Og enda mer pil og bue. Nå er det to bolle da. Så hvis det finnes sopp. Ja, du kan jo få en bolle uansett. Nå fikk jeg... Se! Jeg fikk kladd på meg. Jo. Klatrer du opp her, da? Nei. Du, jeg er ikke akkurat en fjellklatrer, eller? Jeg bare går opp på toppen her. Det er sikkert noe bra gjemt der etter til. Ja, tror du det? Jeg er på toppen av ingenting, jeg. Åh. Typisk. Nei, jeg ser en kiste. Skal se. Kommer ned til livet med, så blir det bra. Ok, det var bra. Jeg har to sticks da. Hvis du skulle finne diamanter. Så dårlig hopp. Men jeg er så sulten at jeg klarer ikke å hoppe lenger. Eller klarer ikke å springe lenger. Jeg kom meg over. Ja, da får du kista. Ja, hvor er man da? Bak treet ut på kanten der. Det er kvitt. Bak. Det ytterste treet. Hvor er det her? Å, jeg har jo et eple, da, vet du. Åh. Adda. Nei, hva skjedde? Døde du? Hva skjedde? Felle? Gud, at det går an til å være så fryktelig dum! Hva gjorde du? Jeg hadde jo en TNT, ikke sant? Og den satt da jo ut opp med kista jeg skulle åpne. Åh. At det går an, nå får du gullpremien i idiotier, altså. At det går an. Nå får du høre det til fansen vår, nå er ikke jeg lenger det dummeste her, vet du. Men du må opp og ta, for det var til min kiste. Ja, men jeg klarer ikke å komme opp dit, så jeg klarer ikke å hoppe. Du, jeg heller klarte ikke å springe, men du kommer deg opp dit, for det gjorde jeg. Du har jo sverd, eller du hadde jo sverd. Ja, hadde sverd. Kanskje jeg får tak i det sverdet, hvis jeg prøver å være litt rask. Ja, det rask klarer jeg jo ikke å være da, men det kan jeg prøve i hvert fall. Godt gjort, Stine. Veldig bra gjort. Takk, takk. Men hvorfor sprang... Ja, du så ikke at du plasserte den ut, da? Jeg var inne i kista, så skulle jeg fort meg ut, ikke sant? Men før jeg rakk å reagere, så hadde den jo sprunget, tenkte jeg å si. Dere... Sprengt. Sprunget. Ok, nå er jeg borte på her. Skal vi se. Og så tingene mine ligger her. Du kan plukke opp dem nå, dem som er her sånn. Hvor da? Ja, først ta kista. Ja, der er mye mat oppi. Ja, akkurat. Det var det jeg skulle ha, for jeg hadde nesten ikke mat. Og nesten ikke... Her ligger det fjær. Nei, du må komme... Det ligger fullt av ting og tang. Ja, den veien. Rett frem. Rett frem. Ikke der. Rett frem nå? Nei, også til høyre for da. Hit? Ja, rett ned der. Ligger det her nede? Ja, jeg fløy jo 18 meter. Det var tresverdet ditt. Hadde du ikke noe bedre enn tresverd da? Nei, jeg hadde ikke. Slutt å være så kravstoren, og nå fikk du hvertfall nokka. Den dårligste arven ever. Hei! Ja, nei da. Jeg skulle så gærlig ha klasket deg på noe, altså, hvis jeg har lyst. Jeg savnet deg. Ja. Ok, jeg får prøve å komme gjennom dette her, da. Hva mange som er igjen, egentlig? Det er... 1, 2, 3... 3, 4, 5, 6, 7. Ja, da vinner jeg sikkert med tre sverd og elendig armor. Yay! Chain mail armor. Jeg har fått kjeft av Stine for at kalt chain mail for jern. Men det... Ja, hvorfor gjør du det? Det er jo rett, da. Det er jo laget av jern. Men det er jo forskjellige jern. Det er jo plate iron og... Akkurat.
Akkurat. Nå det du som dum her. Chain, det bygd opp av jernringer som koblet sammen, men plate, det jo bare hammer og plåter med jern, liksom. Så. Nå det du som dum her, det fint. Da glemte vi alt det som jeg opplevde her i starten. Ja. Det fint. Fokuset vekk fra det jeg greier. Supert. Ja, jeg... Ingenting bedre. Burde kanskje ete all maten jeg har, bare for å bli full etterpå, si. Skal du bli full da nå? Ja. Har jeg kake da? Det er liksom så vanskelig da, om jeg passerer den kaken før jeg kan ete. Ja, gjør det da. Her er det jo ingen. Ja, nå er jeg fullt liv. Oi. Åh. Nå er det chest time. Kisten har fylt seg opp. Chest time, oi. Oi, der er den. Oi, her er den. Skal jeg ta den? Ja, gjør det. Ser ikke. Buobell. Oi, her er det jo mange. Hvor er den da? Hvor ble det annen da? Der er midtpunktet, vet du. Hvis du går tilbake. Tilbake her, ja. Åh, søpt. Hvor tar vi her? Nei, tilbake, sa. Den veien. Ja. Ja. Og så inn i herre vagnet. Ja, men det er jo ikke så stor vits å være i midtpunktet nå, det er jo fullt av andre folk der. Ja, det er det jeg skulle vise deg da, at det faktisk er folk her. Oi, her lå det et bedre sverd. Ja, så du var ikke fornøyd med det du fikk av meg, Martin? Nei, men det er greit, ja. Jeg manglet pants. Jeg har veldig mye sånne lær-armor og gull-armor og den type ting da. Ja. Der står de i midten, ser jeg. Ja, de gjør det. Team-gjengen. Spør om team du har, da. Jeg ser ikke helt poenget med det. Jo, det er jo bare å gjøre det. Team! Spørsmålstegn, og så holder du... Nå er det noen få sekunder til den der arena-greia. Oh, wow, har du kommet så langt? Da blir det... Du skal dø! Ja, jeg skal dø. Hei du, jernsverd-bubel-kar. Jeg har steinsverd. Åh, du er så dårlig. Ja, det gikk hele 3 sekunder. Åh, jeg tror aldri jeg har funnet så mye dårlig som jeg har gjort nå i kista, altså. Åh. Ja, men hvor er du enda? Jeg står ute ved hubben-området. Jeg kan gå helt tilbake til hubben da, kanskje. Ja, jeg er i hubba nå. Jeg er i hubba. Der er du. Jeg er i hubba. Kom tilbake hit da. Ved inngangen. Inngangen til hubben. Her. Inngangen her. Ja, der er det mindre folk. Og der ja. Der vet du. Han så da nesten ikke. Mm. Ja, skal vi ta avrunde her da, så kan vi ta litt arcade i neste Happy Fredag, kanskje. Kanskje. Mm, kanskje. Det kommer han på. Folk er jo veldig glad i survival games, da. Er det noen som kjenner meg igjen her? I Ameriku. Kuv. Jeg tror hun bare liker deg fordi du er jente, altså. Ja, det kan jeg være. Go away. Go away. Ok, han var ikke norsk. hallo, rødt opp. Vi skal avslutte her vi nå, så... Ikke forstyrr, er du snill? Ok, og da sier vi I love you, ja. Du! Slutt! Gå bort! Toodaloo! Toodaloo!